Ah, yeah. So we're back. We're back. Kan ikke klage liksom. Det ble en brått og liten sesj. Kom inn fra Dubai. Konkurransen ble avlyst på grunn av vær. Fjerde året etterpå. Skal shredder i noen dager. Siste dere på fjerde året igjen. Alright. Da er vi tilbake på sommersetupet. Hvor er soppa da? Ja, må vi nevne soppet først. Første mål blir å få fart. Og så blir det å prøve å få noen triks ned. Og så blir det å få seg litt mat. Og så blir det å komme seg dårlig. Skal man ha noen grønnsopp her da? Er du seriøs nå, eller? Prøver å raile her. Her, ja. Se på her, ja. Året, første helga i hele vinter i året. De har opp litt rails og sånn, så super stoked. Da skal vi kjøre litt av en halv time, og så skal vi plukke opp Daniel. Så vi er på tur. Altså, det er ikke mye som irriterer meg her i livet, men at folk kjører 40 i 80, det kan de spare seg for. Er det mulig? En bil er fremdre, så det irriterte meg i halvtime sikkert når jeg har kjørt så sakte på grunn av meg. Kjører jo så sakte at det er jo, skulle nesten ikke vært lov en gang. Det er så frustrerende. Nå skal jeg kjøpe bil, for det blir tofelts. Og det blir så lett til stig. Ja! Yo! I just wanna tell you where you at. Her på det bakeriet her på Bobin. Bakeriet på Bobin, ja. Står jo der litt bekymret da. Står jo oppreist. Skal vi se vår mann. Vår mann. Ja. Nei, skal vi feire et år, eller? Shout out. 3 minutter. Alright, alright. So, we made it to Daniel's crib. Oi, hallo. Oi, oi. Boom. Helle, det blir litt baller. Long time no ski. Første dag på godt sammen. Skikke mamma, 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 mamma. Good to be back. It is. Whoa! New season, Ore. It's gonna be late. Oh yes. Our house. I can hear smoke here at all. Alright, let's go shred. Ageless. Lugge litt på Elsa dag, så da måtte jeg bytte ski. I said, girl, why you keep calling? I said, girl, why you keep calling? Yeah. She said, I need a new whip. Yeah, cause I know that you're still ballin'. She just wanna go back to the future, so I brought that girl a DeLorean. 21 minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it. Man in the crowd on the floor. Out of town, never saw her before. Told her, baby, we don't got that long. Listen, this not my city show, but I treat it like my city show. 20 more minutes until I'm on. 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 Yeah, I am not slow. Niggas, you want me, cause I got the dope. Pass that girl right on my friend, can we go? He passed
be huffing, so they switching roles. Yeah. I hit it fast. Yeah, I hit it slow. Bye-bye the morning, girl, I gotta go. Gotta get ready, tonight is my show. If you okay, you might help in my show. Got them big partners right under my nose. These niggas mad cause I got all the dough. These niggas mad cause I got all the dough. Changing my style cause I got every flow. Got every girl, ain't no top in my hoes. I understand that it's your girlfriend, bro. But you know I gotta keep her close. I'll be your legs and I keep them close. Living life on the edge, on a tightrope. I am so clean, I might start moving so. Drive a new Rari, I don't need a note. Drive a new Gotti like it's a bubble. Hvordan var første dag, Daniel? Det var bra. Local parkering. Max? Ja. Bare edgeless, uten stålkant. Run. Alright, ferdig på ski. Ferdig på Max. Yes, sir. And, ja. Wrap up, Daniel. Wrap it up. Wrap it up. Litt mer trykk, Wrap it up. Wrap it up. Takk for at du så på. Like, subscribe.